Nej, men jeg er fra Tyrkiet, og skal til Jordi, som jeg jobber. Så hvilken ungdomsgruppe ansætter du mest af? Først og fremmest så ansætter vi ikke folk, vi får opdrag. Men tilbudet står til unge fra 14 år til helt til 17 år. Dagen du fylder 18 år, så kan du få lov. Ja. Ja, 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 det er for løn. Det er minst 85 kroner per time. Så er det en forskjell på alle som går og går ned i kontakt, eller er det litt? Nei, nei. Hvor lenge jobber du? Vil du svare? Det er alt litt på oppdrag du kan få. Altså, du kan få et oppdrag der du skal luke i to timer. Så får du betalt for de to timene. Som regel, hvis du jobber lite timer, så gir det kanskje litt mer lønn. Du gir det en annen dokument time. Ellers kan du bli sendt ut til en plass du skal flytte på single, og så må du være i 6-7 timer og være med for å bli tredje på og sånne ting. Alt mulig. Vaske biler. Det har skjedd at ungdommer har fått jobb i flere dager. Åpner det siste uke i juni, og så er det 27. juni. 27. juni, ja. Når jeg er så er det bare å komme og møte opp her. Så blir vi skrevet opp en lista, og så den som er hos lista. Når vi får telefoner fra at folk trenger hjelp om forbi her i Sandnes, så sender vi ut den som er hos. Når den er ferdig på jobb, så kommer man tilbake og skriver inn igjen hos lista. Mm. Så er det bare her imens og spille billiard og som dere har gjort. Vi kan spille PlayStation og gamer på gaming-PC-ene der borte. Og så de forskjellige, de får forskjellige jobber. En spesiell jobb på hver arbeidsgruppe som alle kan få sammen. Ja, det er noe som er sånn motor, eller fremdrevet motor, klenker på, så må du være 16. Så da visste, det er bare sånn noen få av de som gjelder. Ah, det var alt, ja. Ja, ok. Vil dere se rundt og filme det? Ja. De her, og så registrerer de seg her på L54. Vi sitter på kontoret og tar imot jobber. Ja, vi tar de imot her, og mens de venter, så først kan de spise frokost klokka 9. Gratis frokost? Gratis frokost, og så kan de smøre seg en matpakke senere. Ja. Når de skal på oppdrag, og mens de venter så kan de spille Bitcoin, ha 5 gaming PC her, FIFA her, og så billiard, ja. Ja. Så er det jo dansrom, som kan bruke seg dansrom, ja. Og et boksbud her, så må vi slå over det. Ja, det er viktig når dere skal gi beskjed til de andre som skal ha jobb, at de kommer med klær som er tilpasselig til arbeid. Det er veldig viktig at du har klær som kan bli skittent, eller dødelagt. Ja, regntøy og sånne ting, det er mange som ikke tar med seg det. Ja. Kommer de med sine nye Jordan-sko, og så skal de ut og bruke det bedre, sånn. Det er generelt. Ja. Men så hver uke så har vi ca. 90 stykk som er her, som kommer hver dag, egentlig. Vi håper at det blir enda mer det som er sant. Vi glemte å si noe. Jeg tror vi har sagt det, egentlig. Ja. Så det kommer informasjon litt snart på Facebook. Vi kommuniserer mest på Facebook. Men det kommer også informasjon på Sandnes kommunesekside også. Viktigast er bare å møte opp. Ja. Når man åpner 7-20, er du ikke nødt til å komme an første dagen. Nei. Da har du størst sjanse for å komme an litt høyest. Du kan komme uke etterpå. Det kommer og går litt sånn som du vil, egentlig. Ja.